Jeg har da i utgangspunktet valgt å kalle dette innlegget for ikke bare gammel og glemsk. For som Anne-Gerd sa, så skal vi snakke om dette med etterlevelse. Og da er det lett å tenke at de pasientene som ikke tar legemidlene sine som de skal, de er gamle, og når du blir gammel så blir du glemsk, og kanskje bruker du masse legemidler. Men det er vel kanskje ikke akkurat sånn verden er. I hvert fall så skal vi kikke litt nærmere på det. Tenkte jeg skulle begynne med dette med etterlevelse som begrep. Jeg har lagt på det engelske adherence to medication, fordi veldig masse av litteraturen vil jo, hvis man skal søke etter det, gå på adherence. Men før så brukte man ofte ordet compliance. Jeg vet det mange som fremdeles bruker det, men det, i det så ligger det mer en lydighet, en ettergivenhet, dette her med at pasienten skal passivt følge ordre fra helsepersonell. Nå så snakker vi mer om etterlevelse, at det er jo mer at pasienten gir sin tilslutning til den behandlingen som de skal ha. Og man ser på atferden utifra hva som på en måte man har avtalt seg imellom. Da. Og det er mye mer etterlevelse. Det her med at man ønsker at pasienten skal være mer deltakende i sin egen helse. Sånn at etterlevelse er på en måte byttet litt ut med compliance, som kanskje veldig mange av dere kjenner til fra før. Bare sånn i forhold til begrepene. Og hvorfor er det her med etterlevelse så interessant, egentlig? Hvis folk bare glemmer å ta legemidlene sine, så kan vi vel bare minne dem på at de skal huske å gjøre det. En tommefingerregel som man ofte har når man jobber med etterlevelse, det er at for i-land så er gjennomsnittlig etterlevelse ved langtidsbehandling, den ligger på 50%, dette her da, i gjennomsnittet. Og det betyr at kanskje opp til rundt halvparten av pasientene, de har ikke noe effekt av legemiddelbehandlingen. Ikke fordi at det er noe galt med legemiddel i seg selv, eller at det var feil legemiddel, men rett og slett for at ikke de bruker det legemiddelet. Og jeg synes det har vært interessant nå når jeg har jobbet med, med etterlevelse som tema for doktorgraden min, når jeg har snakket med folk, ofte kanskje litt eldre, så er det mange av de som heller ikke ønsker å gi legen sin eller behandleren sin tilbakemelding om at de ikke bruker legemidlene som de skal. Og når jeg har oppfordret dem til å gjøre det, så har de sagt at nei, det er ikke de så interessert i å snakke med legen sin om. Og jeg tror det er litt for at de ønsker ikke å ha den diskusjonen om hvorvidt de skal ta det legemiddelet eller ikke. Litt i forhold til den diskusjonen i forhold til forskjellen med compliance og adherence, at man må sørge for å ha pasientene med på laget. WHO sa for over 20 år siden at å øke effektiviteten av etterlevelsesintervensjoner kan ha langt større innvirkning på befolkningens helse enn noen forbedring i spesifikke medisinske behandlinger. Og selv om dette er sagt for over 20 år siden, så er det ingenting som tyder på at det er blitt så veldig mye bedre. En annen ting er kostnader det her gir samfunnet, i tillegg til at pasienten da ikke får den behandlingen som de skal ha, får den effekten som de skal ha, så er det også at det koster ganske mye. 5 milliarder regner man årlig i Norge på at det her med feil eller ineffektiv legemiddelbruk koster. Og det er gamle tall, så man har kanskje, sannsynligvis er de enda høyere. WHO, de har snakket om det her med at det er ikke bare gammel og glemsk, så jeg må komme litt inn på andre typer faktorer som virker inn på hvorfor folk kan ha lav etterlevelse. WHO, de har da en veldig kjent illustrasjon, blir veldig mye brukt, som heter 5 etterlevelsesdimensjoner. Og her går de inn på ulike faktorer som påvirker bruken. Hvis du ser på pasientrelaterte faktorer, så er det typisk forventninger til behandling. Det er så mange av dere har tenkt meg at en del sitt forhold til legemiddel er, la oss si du har hodepine, og så tar du en tablett, og så blir hodepinen borte. Eventuelt du tar 2 tabletter og så blir hodepinen borte. Dette er et forhold som mange pasienter kan kjenne seg igjen i. Hvis de da la seg få en soppsalve, og så smører de det på 1-2 ganger, og soppen fortsatt ikke vekker, så kan det føre til at de ikke har noe tro på at legemiddelet virker, fordi de har ikke nok kompetanse til å vite hvordan effekten av legemiddelet skal være over tid.
Selv om vi kanskje sier til dem at de må huske på å bruke det. Så har det noe med den indre troen som de har på det. Når det gjelder terapirelaterte faktorer, så det typisk bivirkninger, men det kan også være hvor lenge man har stått på legemidlet. Så det ofte at hvis man skal bruke legemidler over lang tid, så det viktig å få gode rutiner allerede ved starten. Sosiale og økonomiske faktorer, i Norge så har det går på alder og helsekompetanse. Mange tenker at hvis man har gode hvis alle kan lese og skrive, sånn som vi har i Norge, så det også automatisk god helsekompetanse. Men det det ikke. Man hadde en nasjonal helsekompetanseundersøkelse i 2021, og den viste at en tredjedel av de som ble spurt av befolkningen, de hadde lavere helsekompetanse enn man hadde forventet at de skulle ha. Og det jo ganske viktig at folk har, i og med at de skal ha ganske stor innvirkning på behandlingen sin. Helsesystem faktorer i Norge så har vi jo blå reseptordning folketrygd men vi kan jo for eksempel gå tilbake til en del av de diskusjonene som var rundt Ozempic før Ozempic ble ikke var mulig å få på hvit resept lenger før den ble rasjonert så var det jo en del som stod frem i avisen og sa at de gjerne skulle ha brukt Ozempic men de hadde rett og slett ikke råd til å fortsette så det klart at det å ikke ha råd til å betale for et legemiddel vil jo kunne gi dårlig etterlevelse. Og så har vi det sykdomsrelaterte, og der vet man at det ulik etterlevelse i forhold til ulike sykdommer, men det kan være vanskelig å sette tall på det, fordi at det så veldig mye forskning som litt sprikende i akkurat i hvor stor grad den enkelte sykdommen har gir etterlevelse. Men jeg kan ta for eksempel P-piller jo folk ofte veldig interessert i å ta hver dag, for det har man fått med seg at det veldig viktig. Mens statiner blir kanskje ikke tatt fullt hver dag, fordi man føler ikke helt eller tenker at det så viktig. Men det som sagt veldig ulikt for sykdom til sykdom. Kan være. Depresjon en ting jeg vil ta fram. Depresjon i seg selv kan gi dårlig etterlevelse, og depresjon jo ofte en følgesykdom. Mange som får kroniske, eller en del som får kroniske sykdommer, de går inn i en depresjon fordi de ikke ønsker å være syke, kronisk syke. Så da kan det føre til at de får dårlig etterlevelse. Av den grunn. Og så det viktig å merke seg at alle disse her dimensjonene, det ikke sånn at det en faktor som bare en faktor som påvirker pasientene, men det gjerne en kombinasjon av mange faktorer. Så man skal grave litt for å finne ut hvorfor folk ikke bruker legemidlene som de skal. Det ikke alltid det med glemme det viktigste. Mange ganger ønsker man ikke å huske heller. Men jeg tenkte vi kunne se litt på min forskning på norske tall. Dette her fra 2021. Der var det 812 legemiddelbrukere mellom 18 og 89 år som alle bodde i Norge, og som besvarte et validert spørreskjema som heter OMAS 37, anonymt online. Og alle disse her var rekruttert via Facebook. Og OMAS 37, det står for Oslo Met Adherence to Medication Survey Tool, som var et spørreskjema som vi utarbeidet for denne bruken. Og 37 står for 37 ulike spørsmål, eller årsaker. Så der blir pasientene eller legemiddelbrukerne spurt i 37 tilfeller hvor ofte er det at du ikke tar legemiddelen din på grunn av dette. Og glemt kan for eksempel være en av disse årsakene. Og resultatet her, jeg må legge til av de 812 respondentene, så hadde de en medianalder på 50 år, og 91% av de var kvinner. Og det hvis du spør på sosiale medier, så det stort sett kvinner som svarer. Men resultatet fra de, det var at det var hele 64% som oppga når man så på resultatet av det de hadde svart, dårlig etterlevelse. Så her var det over 50%. Og variabler som, som vi fant, som hadde en positiv innvirkning på etterlevelse, altså statistisk signifikante, det var økende alder,
Vi fant blant annet at de i alderen 45-79 hadde mye bedre etterlevelse av legemidlene sine enn de fra mellom 18 og 44. Sånn at det ikke sånn at de som eldste, de som dårligst nødvendigvis. Men de som i veldig høy alder, de kan av ulike årsaker ha dårlig etterlevelse. Som sagt, mellom 45 og 79, det var de som lå best da. Vi så at høyere utdannelse hadde en innvirkning, sånn at selv om ikke alltid helsekompetanse henger sammen med høyere utdannelse, så hadde det en positiv innvirkning på etterlevelse. Og så så vi at samvalg hadde en positiv innvirkning på etterlevelse. Og med samvalg så har jeg satt det i hermetegn, og det fordi at samvalg et begrep som har en bestemt definisjon, og det var ikke helt sånn vi spurte etter det. Og vi spurte mer om de følte seg inkludert i beslutningen rundt egen legemiddelbruk. Og det en slags type samvalg. Så derfor så har vi tatt det med. Og så av de topp tre av disse her 37 årsakene, så var det jo det med å ha glemt å ta medisinen som kom på topp, som man kunne forvente seg. Som nummer to så var det at man følte seg bedre, og som nummer tre at man var redd for å få bivirkninger. Men det som jeg synes er interessant med det her, er at du ser hvor nær de hverandre i årsaksbildet. Det ikke sånn at glemt å ta medisin ligger veldig langt foran alle andre årsaker. Så det kan være litt greit å merke seg. Et annet funn som jeg gjorde når jeg så, det var at jeg sammenlignet 24 sykdomsgrupper, og da så man jo at det var ulike etterlevelsesgrad mellom pasientgruppene som man hadde forventet, og så så man at det var en litt variasjon i hovedgrunnene til manglende etterlevelse, hva som kom på topp og hva som kom litt lengre ned. Og jeg valgte da å gå videre med de som brukte legemidler mot psykiske lidelser. Og her ser dere at glemt å ta medisin ligger på topp, mens på andre plass ligger vanskeligheter med å ta medisin til bestemte tidspunkt. Og det kan man kanskje tenke seg ganske logisk, for at hvis du er for eksempel deprimert, da, så kan det være vanskelig å skulle stå opp og ta medisin sin klokka 8 hvis man tenker at det var det som var det riktige. På tredje plass, redd for å få bivirkninger, sånn som det var for den samlet gruppa. Fire følte seg bedre. Det lå jo på andre plass hvis du så det samlet gjennomsnittlig. Og på femte plass var det at man har brukt samme type medisin før uten at de har hatt god effekt. Man har kanskje mistet litt truen på denne type legning. Og så brukte jeg da disse her fem viktigste grunnene til å lage en app, fordi jeg ville se om det å fokusere på de viktigste årsakene til hvorfor man ikke tar legemidlene sine, kunne hjelpe folk til å bruke legemidlene sine bedre. Og den appen, den kalte jeg ADA, antidepressiva app. Og jeg lagde den til personer som bruker SSRI, SNRI-legemidler, altså en type antidepressiva. Og bakgrunnen for at jeg da valgte folk med depresjon, det var fordi at innenfor kategorien psykiske lidelser, så er det flest av de med depresjon, og så av de som er diagnostisert med depresjon, så er det SSRI, SNRI-legemidler som er mest brukt. Så det var for å få størst mulig målgruppe innenfor den legemiddelbrukergruppa som jeg var ute etter. Og jeg fant faktisk at for de som fikk tilgang til ADA, så kunne jeg se en statistisk signifikant og bedre etterlevelse på brukere av SSRI, SNRI-legemidler. Så teorien min i forhold til appen, den viste seg å holde stikk, og den er funnet, er som sagt, publisert. Så, bare for å si det, appen er da bygd rundt det her med at glemmer å ta medisin, er redd for bivirkninger, føler ikke at medisin virker av god effekt, føler seg bedre,
og klarer ikke å ta medisinen til riktig tid hver dag. Og for hver av disse dette her skjermdumper fra appen, for hver av disse grunnene så kunne man klikke seg videre, og så får man litt tips og råd om hva man kan gjøre. For eksempel, jeg skal ikke gå gjennom alle eksemplene mine, men jeg tar bare en av de. For eksempel det å glemme å ta medisinen, så får man råd om at hvis man tar dosen til samme tid hver dag, så kan det hjelpe å fokusere på det tidspunktet, og få tatt det regelmessig, og at man skal finne et tidspunkt som fungerer for seg. Man trenger på en måte ikke å ta legemidlet klokka 8 om morgenen hvis det passer dårlig. Men poenget er å ta det en gang for dagen, og hvis det passer å ta det ved midnatt på dag, så hvorfor ikke? Og så at det lurt å ha påminnelser, for det så jeg spurte jeg om, og det var ikke alle som brukte påminnelser. Og så er det klart at hvis man har først glemt å ta medisin, så må man jo få tips om hva er det man skal gjøre hvis man først har glemt. Og det fine med appen på denne måten er jo at man kan klikke seg videre hvis man ønsker mer informasjon, eller man kan la være. Man kan bare lese overskriften og tenke at det. Og når jeg satt og jobbet med å skulle gi gode tips og råd til disse ulike årsakene, disse fem årsakene som jeg snakket om, så kom det opp veldig mange spørsmål som jeg da måtte besvare, og så fant jeg ut at det var kanskje lurt å samle de også opp. Så dette er da, når du har alle informasjonen i appen, så kan du systematisere det på ulike måter og nå det på ulike måter, og da systematiserte jeg det til de her 10 vanlige spørsmålene. Hva skal man gjøre når man glemmer? Hva bivirkninger? Kan man bli avhengig? Er det noen medisiner som er bedre mot depresjon enn andre? Er det vanlig å skifte medisin? Hvor lenge bør man bruke medisin mot depresjon? Hva skjer om man vil slutte? Kan man bare gjøre det sånn med en gang? Er det farlig å kombinere med andre medisiner og rusmidler? Hva skal man gjøre hvis man er gravid? Og så et som er vanskeligst å besvare, og det er hvordan virker disse legemidlene. Det kan være spørsmål som man da kanskje ikke nødvendigvis har lurt på før man går inn på appen, som man kan begynne å lure på når man først er kommet inn på appen. Og her ser dere menyen til appen. Den er ganske enkel. Det jeg kan si, en av de tingene som vi jobber mest med når jeg jobber med denne appen, det var jo selvsagt å minimere og det å forklare ting på en veldig enkel måte, uten å miste alle detaljene. Jeg lagde den her, jeg skal si litt mer på hva jeg lagde den etterpå, men jeg har gjort den selv, lagt inn informasjon selv. Hvis jeg hadde hatt penger, så ville jeg absolutt ha samarbeid med en god webdesigner som nettopp kunne hjelpe meg til å beskrive ting på en kortere måte. For det er faktisk veldig vanskelig som en fagperson å skulle prøve å begrense informasjonen. Men jeg tror at litt av bakgrunnen for at den appen lyktes med å nå fram, at den hadde en positiv påvirkning på etterlevelse, det var fordi at jeg da tok utgangspunkt i de mest vanlige årsakene til at legemidler mot mental lidelse ikke ble tatt. Jeg har satt en masse spørsmålstegn etter det her, fordi at det her er jo bare min forskning som viser, og man trenger mer forskning for å kunne bevise at det er sånn. Men jeg tenker at for legemidler i dag, så er det så utrolig masse informasjon som man ønsker å formidle til pasienter, sånn at det lønner seg nok å plukke ut de viktigste aspektene. Og de viktigste aspektene kan jo variere veldig fra pasient til pasient. Her ser dere at jeg trakk ut, hvis dere ser på menyen, så ser dere at jeg trakk ut bare 3 bivirkninger. Men det var litt for det ganske vanlige bivirkninger, men det var litt også for å gi de gode råd i forhold til hva de kunne gjøre når bivirkningene først oppstår. Hvis dere ser på menyen, så ser dere også at det har noe som heter automatisk påminnelse, og hva tenker du? Og for den automatiske påminnelsen, så var ikke det noe som ligger i den appen her, men jeg bare henviste til hvordan man kunne få automatiske påminnelser. Når det gjelder hva tenker du,
så oppfordrer jeg de til å skrive ned hvorfor de bruker legemidler, eller motivasjon de har for å bruke legemidler, sånn at de kan gå inn når de har lav motivasjon for å ta legemidler, så kan de gå inn og så kan de lese det. Det kan jeg heller ikke legge inn i den appen her. Tanken bak det jo at de skal bygge egen motivasjon, sånn at de ikke mister troen på legemidler og på behandling av sykdommen. Men som sagt, det går ikke an å legge det inn i den appen her, så det må man ha en annen plass. Og grunnen til at ikke det går inn og det ikke går an å ha automatisk påminnelse og legge inn hva tenker du, det fordi at det her en webapp. Og da skal jeg si bitte litt om webteknologi. Veldig kort. Webapper, det da webapper som tilgjengelige via nettlesere. Og de kan enten være sånn at du kan laste de ned, du får en nettadresse, og så kan du laste de ned fra nettsiden, sånn at det blir en app på telefonen, eller du kan lage det i spesielle software som heter TVS. Og jeg har da lagd lagd Ada i en software som heter PVA, som heter Glide. Og den kaller det egentlig en avansert form for PowerPoint. Det gjør at du selv som helsepersonell kan lage appen. Og den er gratis. Så slapp jeg å bruke så masse penger på app-utvikling som jeg ikke hadde. Men det betyr at du ikke kan legge inn ting i appen, og appen snakker heller ikke med operativsystemet til en mobiltelefon. Så har man det som heter native-apper, som laget spesifikt for det mobile operativsystemet. Det kan være spesifikt for iPhone eller spesifikt for Androiden. Og de snakker med operativsystemet, som gjør at du kan da benytte deg av andre applikasjoner i telefonen, for eksempel notifikasjoner, påminnelser og lignende. Og så har du det som heter hybrid-apper, som kombinerer elementer for både native-apper og web-apper. Det ser ut som en native-app, og disse native-appene de kan du da finne i webstore, og Apple Store og i Play Store. Og er lett å finne på den måten. Web-apper, det må du nesten få tilsendt eller gå inn på websidene aktivt for å få tak i. Fordelen med hybrid-apper er at du slipper å tilpasse det til hvert enkelt operativsystem. Hvis du skal lage en native app, så koster det ganske masse penger. For da må man også samarbeide med å få det tilpasset teknologisk. Og når man har fått det inn i App Store, i Play Store, så må man også senere, når iOS kommer med nye versjoner, så må også ofte appene tilpasses. Mens det slipper man ved en web. Men altså Ada, den lagd i Glide, som et gratis system. Forskning viser at det finnes veldig, veldig mange etterlevelsesapper. Og mange av de her, de har vist seg til å øke etterlevelsen, men ikke alle. De aller fleste, de inneholder påminnelser, altså reminders. Eventuelt i kombinasjon med registrering av medisininntak, ofte kalt medication tracker. Og det var litt jeg har tatt med litt grann om hva forskningen viser av de referansene. Ikke tenkt å gå inn på de. Men det bare for de av dere som har lyst til å se videre. Men de aller, aller fleste, de da altså påminnelser. Og der hadde vi det. En undersøkelse, der så de på 104 apper
Og de fleste av de var det som sagt reminders. En annen undersøkelse så de på 420 apper, og 92% av de inneholdt bare reminders, mens 45% av de hadde en kombinasjon med medisininntak. Og kun 9% av de gikk på opplæring, råd, veiledning. Så ADA-appen min var veldig spesiell i forhold til at den da kun gikk på opplæring, råd, veiledning, noe som ikke er så vanlig. Og det er ganske logisk, fordi at hvis du skal lage en app, og du skal ha den i App Store, så koster det masse penger å lage en sånn app. Og det er klart at da må du få solgt den på en eller annen måte. Du må få inntjening på den på en eller annen måte. Og da lager du den gjerne så generelt som mulig, sånn at du har så stort publikum som mulig. Hvis du skal lage en app som dreier seg om informasjon, råd, veiledning, så må du ganske langt ned i legemiddelgruppa, legemiddelbrukerne, for å få det til. Og da har du straks en mindre gruppe å dele det på. Og jeg hadde egentlig ikke tenkt å komme med noen anbefalinger, og da skal jeg si til dere hvorfor. For de av dere som håpte at jeg skulle gå gjennom en masse etterlevelsesapper, så gjør jeg det. Men jeg vil gjerne påpeke en ting, og det gjelder da hvis man som helsepersonell skal anbefale apper videre. Datatilsynet, de har kommet med et generelt råd til de som bruker mobilapper, og det er at de skal være klar over at hvis du bruker en app på smarttelefonen din, så gir du den som er ansvarlig for å behandle opplysninger i appen tilgang til en masse funksjoner i appen. Ofte så gjør du det. Og de anbefaler at man da går inn på personalvernerklæringer for å få mer info om hva er det slags opplysninger som blir samlet inn, og hva er det som disse opplysningene skal brukes til, og ikke minst hvor lenge oppbevarer de som har appen disse opplysningene om deg. Man er jo i utgangspunktet beskyttet av personvernet, men når jeg ser hvordan Meta holder på med manglende personvern på Facebook og Messenger og lignende, så tenker jeg at man skal være litt obs når det gjelder bruk av apper også. Så ikke man ikke skal gjøre det, for apper er en flott ting, men man skal være litt obs på når man laster ned, at man får sjekker opp personvern. Og hvis du skal da anbefale en app videre, så bør du ha satt deg inn i hva er det den personvernerklæringen din. Masse apper er gratis, men det er jo gratis fordi at de da tar informasjonen som ligger der og selger det. Det kan være til legemiddelindustri, det kan være til forskning, det kan kanskje være til forsikringsselskap, hva vet jeg. Men man skal altså være klar over at man bør sjekke opp litt nøye når man skal bruke apper. Jeg tenkte jeg skulle også bare vise Helse Norge. Der finnes det jo en masse kvalitetssikre helseverktøy som er blitt kvalitetssikret av de offentlige myndighetene, altså Helse Norge og lignende. Og de er da kvalitetssikret også spesielt i forhold til det her med personvern og dataen, at de blir tatt godt vare på. Og fordi dere har sånn etterlevelsesapp i magen som dere igjen vil lage oss heller kommersielt, så er det altså ingen app for etterlevelse her på TV Norge. Jeg ser det begynner å nærme seg slutten. Jeg tenkte jeg skulle bare avslutte med litt mer info om OMAS 37. Der er det mulig å få tak i det spørreskjemaet, selv om det er valideringsartikkelen er på engelsk, så er spørreskjemaet validert på norsk. Og hvis dere ønsker å få tak i det, så kan dere kontakte Lene Bergholm på Oslo Met. Og jeg har også lagt opp nettside videre, så dere kan kikke på valideringsartikkelen. Men vær klar over at i valideringsartikkelen så er det bare en engelsk versjon som er oversatt for validering. Det er ikke den norske versjonen som ligger ute. Og det kan jo være noen av dere har pasienter dere ønsker å teste ut på hvorfor de ikke bruker legemidlene sine sånn som de skal.
åpner apoteket som ønsker å se nærmere på det. Her i hvert fall en mulighet. Og grunnen til at det 37 spørsmål og så omfattende, det jo fordi at jeg ønsker å ha dekket både atferden I legemiddelbruken, for eksempel om de glemmer. Jeg vil ha barrierer for etterlevelse. Dette her med vanskeligheter med å ta legemidler, for eksempel til bestemte tider, men også oppfatninger rundt sykdom og medisinering. Det her med at man ikke har helt tro på legemidler, eller kanskje man ikke føler seg syk nok. Så her har dere fått kontaktinformasjon. Det var det jeg hadde tenkt å si. Så takk for meg.